Ja, da skal vi slinke guttene. Vi overser at det er gøy. Ja, det blir gøy. Så da starter vi egentlig. Ja, vi har lagt oss. Du må snukke den her, eller? Hvor da? Ja, tok du den først. Du går inn mot meg der. Jeg trenger ikke ta foundation på det. Jeg kutter det til... Ja. Jeg ønsker at jeg skulle starte med foundation og maskara først. Ja, maskara. Ok, da tar jeg meg. Oi. Jeg er en ganske flink blunker. Jeg også. Vi kan ikke sminke øyebrynene, så derfor må vi ha så mørke øyebryn. Ok. Du må ha hårspenne over nå. Ja, det går fint. Blunker. Har du hårspenne? Blunker. Ja, nei. Angri. Ja, lukk igjen, ja. Det har blitt vondt. Det er som å være tannlegen. Åh, fy faen, du får så fin. Åh, du er så fin maskare. Det blir tungt å blunke. Ja, skjønner du hva vi har da, vet du det? Du ødelegger øyet mitt, du da. Nei. Ja. Oi, unnskyld. Ikke stikke den inn i øyet mitt da. Nei, jeg ser godt med øyet. Sånn. Ok, ta øyet opp. Jeg skal veldig forsiktig. Veldig forsiktig å ta øyet opp. Ta høyre med. Ta bort det jeg søler over. Ja. Hydral. Er du så ferdig med maskaren nå? Oi. Sminka klør. Ok, oi da. Du får innmøye. Nå gjør det. Se hvor fin han ble, Ida. Ikke klag. Det var hans feil at jeg må gjøre det. Sånn, jeg bare tar bort det jeg ser. Min feil? Lukker jeg. Ja. Lukker jeg. Børsten da. Børsten ligger der, da. Å, jeg er så fin. Å, du er så fin. Å, du får så fin. Tenk så å være jenta. Ja, det gifte han med en gang, ikke da? Skal vi se. Å, nei. Å oh, nei, går det da bort? Ja. Ta noe som ikke går, ta noe som går bort litt da, her, sånn. Ja. Og faen, det som hennes går bort jævlig litt. Ok. Jeg fikk sende på kinnet en gang. Og jeg var helt lyd på leppet etterpå. Og får litt kinnet her da, men det går bra. Tobias. Ok, nå. Ok, nå, ja. Skal sende rigget til siste av, ja. Skal sende rigget til. Ta håret bak. Opp med, ja. Åh. Ah. Aha, du kommer til å trykke ut øyet mitt. Øyet mitt detter snart ut! Sånn. Å fy faen, du skal mye, ass. Jeg kjenner det, for det er sånn jævlig tungt da. Kan du slutte å stikke fingeren opp i nesa mi, eller? Det gjør litt tungt å ha på den der. Ok, det er det. Det blir, jeg kjenner at trynet ditt blir tyngre, vet du. Det her har du vært borte før. Ja, slutt å slå meg. Kan du se litt opp, ikke så. Ja, øyet mitt. Så jeg bare rett frem. Det svir i øyet. Og så blunker for det? Ja, jeg gjør sånn. Fordi du stakk meg i øyet. Åh, altså, har du øyet oppe? Mm. Er du ferdig nå? Jeg tar bort det fra deg, for jeg bare blir så fint. Ok. Nå er jeg litt oppe. Nå ser du så homos ut. Kjeft. Ikke være en homofob. Du er så fint! Tommy, du er så søt! Men jeg smiler. Ah, jeg spiste vold, seriøst. Se på Tommy, se! Du er så søt ut. Lukk igjen, ja. Det går fint. Nei, jeg... Tommy, jeg er så søt, har du noen snyke? Du er så mer homo enn den andre, også, så... Ja, homo. Det er så søt han ble på øyene sine. Han fikk litt lite på deg nede. Jeg kan ikke se. Jeg blir voldtatt, holdt jeg på å si. Jeg blir, hva heter det? Slutt. Mishandlet av min kjæreste. Kjærlass. Kjærlass. Jeg vil ikke spise det på din ditt, jeg. Nå kan vi ta lille. Grønn, men. Ok, nå ja. Men du gjør sånn at det blir sånn. Du får
trykker du at det på øynene? Ikke stram øynene, vær sånn slakk øye. Herregud, Tommy, du er så fin. Flink til å sminke, altså. Nei, det er bare jeg som klær det. Og inntent det sånn. Sånn, og så tror vi... Kanskje du må bare ta det, ass. Ja, ass. Jeg hater om bloggen, da. Holdt jeg på å si Anna det, men det må jeg spisse, bare et litt hjemme. Se ned liksom på øynene, sånn. Ja. Homo. Se ned med lukken. Vi begge to er med. Ikke se på meg. Jeg bare er her. Jeg ser ikke på deg. Ole trengte meg. Jeg har ikke sagt noen ting. Du trengte meg. Sånn. Og så tar vi turen på deg. Han sa at hvis han må, så må jeg jo... Nei, han blir noe. Oi, jeg var ikke så god til å ta på deg. Jeg var flink. Og den svarte etter deg, ja. Ja. Jeg er ferdig snart. Oi. Jeg var flinkere enn deg. Jeg prøvde å ta på deg. Oi. Sånn da. Sånn, så skal vi ha litt... Unnskyld, ja. Det er knappt, du ser. Ja, du kjenner det. Sånn har vi vært vel. Jeg klarer ikke å begynne å holde øya oppe. Du får ta på øynene. Jeg tar øynene på meg, dytter. Lysel, du har øynene. Hva da? Det blir vondt. Au. Jeg bruker en brune. Au. Det gjør jeg. Hvor ble det den brune nå? Au. Hvilken brunne? Hvor brunne? Nei, den øyenskyggere. Jeg skal ha den brunne på siden. Den er litt mer hel. Dere må vise dere til han litt etterpå. Nei. Jo. Nei. Ole, få han til å ombestemme seg. Nei. Jeg tror ikke han har lyst til det selv. Nei. Ja, men vi må da. Nei. Jo. Ikke stram øyne sånn. Helt klart det. Det er vondt, ja. Så må vi ha en glass. Så må vi liksom bare pushe utover. Skal det glitter nå? Jeg ser. Er det glitter? Nei, det er øynskygge. Hva er glitter da? Det er ikke noe glitter. Øynskygge. Alt øynskygge og pudre og alt er litt glitter. Åh, jeg er flink. Jeg klarte å se som den vers. Og så må du se... Vent da, jeg må ta litt mer. Nå må du se opp. Nei, med åpne øyne da. Det kjennes ut til å tegne meg i øyet. Jeg gjør det. Og så trenger vi hodorfin. Ikke noe øyefarge. Se opp. Se på meg. Slutt å sitte på alle tingene. Neida. Se opp. Eller du kan egentlig bare se med lirken. Se ned med lukka øya. Eller bare se ned. Lukk opp øya, og så ser du ned. Lukk og sminke. Ok, bra syn herfra. Sånn som vi har. Jeg er så glad for at jeg ikke har jenta. Nei, ass. Se hit. Skal du lage sånne grove asker? Jeg kan ikke se som homo, Max. Se på trynet ditt, da. Vi må ikke ta litt for skikkelig på trynet dine. Jeg jobber flinne, ikke han. Ikke prat. Har du blant disse, eller? Ja. Det her tror jeg er litt vondt. Det er ikke vondt, nei. Lugger det ikke? Nei. Tar du på øyefarge på han? Nei, bare etter. Jeg vil ikke ha det. Jeg skjønner. Fy faen, altså.
Hvor rødt skal du ha, da? Skal rødt. Du har fortsatt rødt på leppa. Det er ikke rødt, det er rosa. Er det der rosa? Ja, det blir rosa. Ja. Så! Så, åh! Nei. Jeg skal ikke spise den. Jo. Jo, jo, jo. Hadde du på den? Nei, jeg brukte sånne ting der. Eller henne brukte sånne ting på meg. Går dette her for fort? Ja. Det funker så mye på deg. Men vi kan ha det sånn. Hvorfor går det så fort? Sånn at du rurer på det. Altså, synes det skal være så mørke øyne, ja. Du synes det ikke. Jeg kan ikke se sånn der håret. Jeg kan gjøre sånn her. Sånn, ja. Er det det den har til? Ja. Vi skal ha hår til en gang. Han skal være gre. Håret? Ja, så det blir rett og fint. Jeg vet ikke, au, du knekker naken min. Unnskyld. Ok, ja du, hvis du ikke er det. Hvis jeg er rett på hår. Veldig ikke maske da. Nei, det er jeg ikke så veldig redd for. Nei, det er det du knekker da. Se, Tommy, han er så søtt. Jeg måtte ta blå på han, for han har blå øyne. Da passer det greit. Jeg må ha mer sånn øynskygge på deg. Rus, hva er det ikke? Men det er greit. Ja. Svarer du en time? Ja. Hæ? 100 kroner en time. Drøst, da. Åh, nå blir jeg rød. Nei da. Blir rød. Denne. Gjør sånn. Tommy sitter og trutt med deg. Så blir vi det hver dag, vet du. Du gjør det sånn hver dag. Jeg bruker ikke sånn der. Ikke jeg heller. Ikke jeg heller. Men du er selvfølgelig som passer opp til hva. Ja, altså når jeg har vitt. Se ut, Rydas. Vitt. Som gjør det ikke gøy. Hæ? Er jeg ferdig nå? Nei. Jeg er litt mer skyld. Hvit? Jeg blir litt mer ferdig. Blir jeg fin, eller? Vent da. Løkk opp øya, helt opp. Se opp. På taket. På taket. Oh. Piercingen din er veien! Jeg vil ha piercing over hele øyet min.